nå har jeg min egen radio, så jeg kan høre på det der her. Ikke sant det hele tatt. Men ikke sant det hele tatt. Nå skal vi se hvordan radioen prøver å virke. Gud, det det jeg tok på da. Ikke sant det hele tatt. Beep! Wow! Beep! Det bare full jo. For jeg full innenfor radioen mitt. Ikke sant, hæ? We'll be right back.